Takk, takk. Jeg heter Anders Fjell, og jeg skal snakke til dere om hukommelse. Der har vi det, ja. Så hva er hukommelse? Når vi opplever ting, så kan vi senere hente frem igjen de opplevelsene som vi hadde. Det er hukommelse. Sånn at når vi for eksempel opplever noe som barn, så kan vi senere, la oss si når vi ser et bilde av den opplevelsen, huske hva som faktisk skjedde, hente det minnet frem igjen. I det tilfellet her, så er det en college-student som kan huske at da han var liten, så hadde han opplevelse sammen med faren sin. Problemet i det tilfellet her var at det bildet som ble vist til college-studenten var av faren og han selv i en luftballongtur, som aldri naturligvis skjedde. Med Photoshop så kan man lure folk til å hente frem minner som ikke har eksistert. Det interessante er at når en student eller en deltaker får se et sånt bilde, så vil mange klare å faktisk huske hva som skjedde i den situasjonen. De henter frem informasjon, de kan utbrodere historien i stor detalj. Like stor detalj som når man henter frem et vanlig minne. Når de senere får høre at dette minnet var ikke sant, det har aldri skjedd, så vil mange nekte for det. Fordi det er blitt en del av det de oppfatter som sin egen hukommelse. Hvorfor er det sånn? Et annet eksempel. I 1986 så var det en utskytning av en romferge i USA. Challenger-fergen. Og for første gang så skulle man ha med folk som ikke var astronauter. Det var en skolelærer som fikk være med, som det er bildet der. Som akkurat ble borte. Kan vi ha de powerpointene på? Kjempefint. Og dette var overført på TV for første gang, live-overføring, en kjempenasjonal begivenhet. Kort tid etter oppskytning så skjedde dette. Hele romfergen eksploderte. Forferdelig tragisk, og folk satt og så dette direkte overført på TV. Da var det noen psykologer, blant annet Ulrich Neisser, en av de grunnleggerne av den kognitive psykologien, så sitt snitt til å undersøke hvordan folk virkelig koder inn og husker en sånn dramatisk hendelse. Og han gikk ut og spurte studenter på universitetet like etterpå, hvordan opplevde dere dette her, hva var det som skjedde? Hvordan var dere i den situasjonen da ulykken skjedde? Dette er for eksempel noe en student forklarte i januar 1986, rett etter ulykken. I was in my religion class and some people walked in and started talking about the explosion. I didn't know any details, except that it had exploded and the school teacher students had all been watching, which I thought was so sad. Then after class I went to my room and watched the TV program talking about it and got all the details from that. En beskrivelse av hvordan denne personen opplevde ulykken. Så spurte de samme personen igjen i september 1988, altså 2,5 år etterpå. When I first heard about the explosion, I was sitting in my dorm room with my roommate and we were watching TV. It came on a news flash and we were both totally shocked. I was really upset and went upstairs to talk to a friend of mine and then I called my parents. Samme person, samme hendelse. De har ingenting med hverandre å gjøre. Dette er en helt annen historie. Så hvorfor er det disse tingene skjer? Det er en kjerne her som er det samme. Det er Challenger-ulykken, noe som skjedde. Men detaljene rundt er blitt helt forskjellige. Grunnen til det er at hukommelse er ikke en faktisk gjengivelse av hva som har skjedd i virkeligheten. Vi koder inn informasjon, altså vi tar opplevelsen og legger den i hjernen, og så når vi henter den frem igjen, så må vi rekonstruere den. Vi må hente den frem på nytt, vi må lage minnet på nytt, sånn at det blir en levende hendelse for oss. Og i den prosessen så kan ny informasjon gjøre at vi henter frem et minne som ser veldig annerledes ut. Vi har funnet ut i de siste årene at det er faktisk de samme strukturene i hjernen vi bruker når vi henter frem et gammelt minne, og når vi forestiller oss noe som aldri har skjedd, men kanskje kan komme til å skje i fremtiden. Disse områdene som dere ser her er veldig aktive hvis man prøver å huske noe som skjedde sommerferien i forfjor, og de er like aktive hvis man prøver å forestille seg hvordan neste sommerferie kommer til å bli. Vi har altså et felles nettverk i hjernen som har med både forestilling og hukommelse å gjøre. Og det er mange grunner til det. En grunn er at det er veldig økonomisk. Hvis dere skulle husket alt dere opplevde hele dagen, så ville hjernen deres bli fullstendig full. Det ville bryte helt sammen. Av det dere har opplevd til nå i livet, de siste 10 årene, så husker dere kanskje 1 promille, kanskje, maks. Nesten alt dere opplever glemmer dere. Nesten alle dagene på skolen kommer til å bli en mørk grå masse. Dere kommer ikke til å hente noe av det frem igjen. En liten del man husker.
Og det vi husker, forhåpentligvis, kjernen i minnet, de viktige, mens alle detaljene de blir borte. Så når vi da henter opplevelser frem igjen, så må vi fylle inn detaljene, og de kan da bli påvirket av informasjon vi senere får. Men det også en annen grunn til at det lurt å ha det på den måten, og det at hukommelse, en viktig funksjon i hukommelse, sånn utviklingsmessig, evolusjonsmessig, at vi trenger å vite om fortiden for å kunne forutse noe om hva som kommer til å skje i fremtiden. Og ved å ha et system som kan ta oss bakover i fortiden og fremover i fremtiden helt sømmeløst, en veldig effektiv måte. Så det å flytte seg selv inn i fremtiden og tilbake i fortiden ser ut til å være en mye av samme funksjon. Men det gjør også at vi kan få sånne hukommelsesfeil som jeg viste. Vi må konstruere hukommelsen vår hele tiden, noe som gjør at den noen ganger blir feil. Stort sett så husker vi ganske bra, ganske nøyaktig. Men vi kan noen ganger oppleve at vi husker ting som ikke riktig. For eksempel har man vist at ved skader i spesielle områder av hjernen, sånn som det dere ser inne i de røde ringene her, hippocampus, en struktur som ligger dypt inne i hjernen, den veldig viktig for hukommelse. Hvis man får skader der, så mister man også evnen til å kunne forestille seg fremtiden på en detaljert og rik måte. Så skader i visse områder av hjernen både hemmer evnen til å lære nye ting, huske fortiden, men også evnen til å forestille seg fremtiden. Altså et slags felles nettverk. Det ganske interessant. Så, hva kan vi gjøre for å bedre hukommelsen? Når vi studerer folk, så fungerer de veldig forskjellig. Noen husker veldig, veldig bra, noen husker mye dårligere. Og noen som husker veldig bra, det de som med i verdensmesterskapet i hukommelse. Dere var sikkert klare over at det var et verdensmesterskap i hukommelse. Vi har for eksempel et landslag i hukommelse. De har vi studert. Og de husker relativt bra. Her for eksempel de rådende verdensrekordene i hukommelse. Hvis vi for eksempel ser på numbers 15 minutes, hvor mange tall i rekkefølge klarer man å lære seg på et kvarter? Verdensrekorden 912. Det ganske bra. Et kvarter. Speed cards. Hvor lang tid bruker man på å lære seg rekkefølgen på alle kortene i en kortstokk? 21,19 sekunder verdensrekorden. Mange kort klarer lærer man seg på en time i rekkefølge, 1456. Dette ganske solid, altså. Verdensrekorden er å kunne gjenta tall i rekkefølge når man får lest opp ett og ett tall i sekundet. Skal vi se hva det står her. Spoken numbers 318. Jeg har testet noen hundre personer med akkurat den testen, og det beste jeg noen gang har sett har vært 9. Det kjempebra. Hvis noen av dere klarer 9, det ekstraordinært bra. Her vi også oppe i 900, eller hva det var. 318. Så hvordan får de til dette her? Dette fra hjemmesiden til hukommelsesforeningen. Her står det, none of the competitors traveling to London, der VM skal være, consider that they were born with a great memory, but they are able to demonstrate great feats of memory simply by using simple techniques and practicing enough. This is something you can try at home. Poenget, vi kan bedre hukommelsen vår voldsomt ved å bruke strategier. Og det det disse hukommelsemesterne gjør. For de synes det gøy, kom en bok for et par år siden, Moonwalking med Einstein. Den beskriver alle disse tingene her. En teknikk som brukes, og som beskrives her, for eksempel når man skal lære seg et tall. Hvis jeg skal lære 7, 9, 5, 4, veldig vanskelig å huske mange tusen tall. En vanlig måte å gjøre det på for disse hukommelsesverdensmesterskapet å assosiere 3 og 3 tall med en ting, sånn at 001 en hest, 002 en ku, 003 et hus, og så videre. Så har de 999 sånne. Det litt jobb å lære seg det, men når du først har lært deg det, så må du ikke lenger huske et og et tall, men du husker at kua og hesten gikk bort til huset og spiste hatten til farmor, for eksempel. Da har du allerede 20 tall. Det et eksempel på en enkel teknikk. Og dette vi interessert i når vi studerer livsløpsendringer i hukommelse. Hvis dere ser de blå linjene, det sånn som det går med hukommelsen deres gjennom livet. Det går rett ned. Dere kan kanskje ha litt å gå på et par tre år, mange av dere ser litt unge ut, men i det dere begynner her omtrent, deretter det bare en vei. Og det skjer like fort hele tiden. Så det vi har jobbet med hva kan vi gjøre med dette her? Så vi har hatt eldre folk inne, så har vi lært med hukommelsesteknikker, drillet dem i hukommelsestrening, og etter 5 uker i det tilfellet her, for eksempel, så ser vi at deltakerne får en ekstrem forbedring i hukommelse. Dette en ordtest vi har brukt. Folk husker 10 og 20 og 30 og sånn første gang. Etter å ha vært hos oss 5 ganger og hatt hjemmeoppgaver i tillegg, så husker de 50 og 60 ord.
en kjempeforbedring ved læring av sånne teknikker. Og det interessante er at når vi studerer hjernene deres før og etter at de har lært dette her, så ser vi at hjernebarken vokser, den blir tykkere i spesifikke områder, og nerveforbindelsen i hjernen blir bedre. Og jo mer hjernebarken vokser for enkelte deltaker, jo bedre blir hukommelsesforbedringen. Sånn at der vi ikke sånn endring i hjernen, så er vi heller ingen forbedring i hukommelse. Og dette har også vært nyttig når vi ser på pasienter med hukommelsesproblemer, sånn som ikke har fått demens og sånn, men som er 60-70-80 år og begynner å slite med hukommelsen. Vi ser at de som har store volymer av spesifikke hjernestrukturer, sånn som hippocampus med demente, de lærer mer og får en bedre forbedring i evnen til å huske. Så det er mye som skjer gjennom livet med hukommelsen, men også en god del man kan gjøre selv. Så det var det jeg hadde tenkt å si.